Wurde dafür wie das? Nein. Beachte. Du kommer fan med min historie hver dag. Jeg skal fortelle dere alt. Mormor, de advokaten som jeg fortalte dem. Fredensen. Tusen av norske barn fikk livene sine ødelagt, bare fordi de hadde tysk far. Og ikke en sjel snakker om det. Hvorfor interesserer du deg for dette? Det så lenge siden. Han bestiller den norske regjeringen for retten. Weiß nicht, ob sie immer noch Schlömer heißt. Und wenn sie schon tot ist? In dem Fall wäre das Problem gelöst. Ja, Mira? Der Mai. Hva skjedde nå? Jeg må bli en dag lenger. Hvorfor det? Er det noe galt? Jo, derfor du aldri snakker om tiden på barnehjemmet, fordi du aldri var der. Frau Mørdal? Was führt sie nach Deutschland? Guten Abend. Fortell du meg hva det er! Hvorfor du truffet en annen? During the occupation of Norway by Nazi Germany, many German soldiers and Norwegian women had relationships. Can you tell us a little bit more about your escape? I can't remember. How could you possibly have forgotten this? Mamma, det kommer en advokat hit, og du lyger for ham. I have a copy, and you say you can't remember. I don't understand why this question is so important. Ruhig dich mal. Ich werde nicht zulassen, dass du mein Leben zerstörst. Ja, jeg ser jo det her nå. Jeg kan ikke fortelle, Fredrik. Det er bare løy! Jeg skjønner ikke hvordan du har holdt ut, Katrine. Ved hjelp av din kjærlighet.